Jeg heter her Andreasen, og jeg politister i Farjon. For meg det å se områdene at vi vel fire salalige. Jeg tror at vi politister kommer ofte ut til hendinger, ekvistlige hendinger, hver og folk har finnet alvarslig en løst, eller er deg. Og så heter det også at bedre dess på. Til jeg slutter og på salene. Og senest årene jeg ble mer og mer tilvidere om mina salar stöv och vi är så häppen här i politinon i Färjön att vi tar tillknutan en salarfröng som vi kunna färda till hvis vi möter det i nejot. Och som är det lika naturligt att ringa till hansaren som det är ringa till lakna vid 20.